Hjertelig, hjertelig velkommen til møte på Selåsvatn denne torsdagskvelden. Og vi er så frelst at vi er glade. For frelsen, den holder. Amen. Den holder. Takk og lov. Og nå er det møte i kveld, i morgen kveld og lørdag klokken 19. I morgen og lørdag så er det også servering her borte i hytta rett over plassen her. Så er det servering etter møte. Søndagen begynner det klokken 18. I morgen så kommer Maria og Eirik Syvertsen. Og så lørdag og søndag så kommer Janne og Unni, kjent for de aller aller fleste. Janne og Unni var, sto med oss i Vennesla i flere uker, hvor vi fikk oppleve at mange mennesker ble frelst og mange ble fornyet. Og noen av de menneskene er skikkelig på hugget i dag. Det er herlig. Amen. Det gleder oss storlig. De synger, og de skal være med på lørdag og søndag. Og dere er hjertelig velkommen alle sammen. Vi starter å synge en fellessang i Sildirein. Sangen på nummer 29. Vi er samlet med et navn som er over alle navn. Det navnet er Jesus. Halleluja. Og hvilken nåde og miskunnhet. Og hvilken nåde og miskunnhet at Gud har vist oss sin kjærlighet. Hva Jesus gjorde på Golgata, det ble for verden et evig hav. Jesus gjorde på Golgata, det blir for verden et evig år. Hvor den åndsmakt fra Satans her, som ikke
så underbar. Men vi har Jesus, han vårt svar. Han vandrer i seier, så underbar. Amen! Det er herlig å kunne synge at vi har ei lenger Bethesda dam. Men vi har Jesus. Vi har Jesus. Tenk at vi kan få lov til å synge og proklamere det ut her på Selåsvatn. Vi har Jesus. Om verden raser og det går ganske så skeis mange plasser, så kan vi si vi har Jesus. Amen. Det er herlig. Og det var ikke noe vi fant på. Det var Herren som tok det initiativet. Det synes jeg er vidunderlig godt, altså. Det var ikke jeg. Vi synger en sang til, sangen på 61. Sangen på 61. Halleluja! Å, det er herlig med Jesus. Takk og lov. Ja, det er herlig. Kjære Gud. Før vi synger den, ja, før jeg glemmer det. Jeg er så dårlig på sånt. Men nå er det en broder som har vært så snill og gitt meg noen t-skjorter. Her står det Johannes 3,16. Veldig enkel, greit, fin t-skjorte. Men Johannes 3,16, det sier veldig mye. For så høyt har Gud elsket. Amen. Og han som har gitt meg denne her, han er jo her. Så han sa at de der t-skjortene der kan du få, Håkon, så kan du selge dem, så kan du få litt inntekter til korsets vei. Så sa han at han har kommet i samtale bare på grunn av de få ordene og de få tallene. Så har han kommet i samtale med flere mennesker, og det tror jeg på. Hva er det betyr for noe? Da har du det en gang, da. Amen. Da kan du få lov til å vitne om han eneste som frelser. Amen. Og det er Jesus. Amen. For du skjønner, det er ikke gitt oss noe annet navn under himmelen hvor vi kan bli frelst uten dette navnet Jesus. Det er bare én som kan frelse. Mohammed er død. Allah, han finnes ikke. Men det er bare én som frelser, og det er Jesus. Amen. Og han er vi samlet om her. Det er en ågesang, det er. Det koster 150 kroner. Jeg sunket til vann ned i det dype dyp, besmittet av den aller verste synd. Alt syndens verre håndes på min vei. Hvem skulle den formå å løse meg? Jeg drakk og drakk av verdens brukte bønn, som kunne skje den evige død som lønn. Nå hjertet våndet seg i salg og løn. Se i sannhet Gud.
oss kamp og strid. Jeg stadig stemmer frem. Og Gud i kraft på vei til himmelens hjem. Tenk hvilken måte snart så er jeg der. Jeg skal få se så glad å synge disse sangene. Halleluja. Tenk hvilken nåde, snart så er jeg der. Jeg skal få se min frelser som han er. Amen. Vi synger en sang til, og så mens lydmannen ordner, så synger vi en sang til, og så tar vi opp kveldens offer. Og teltmøte, det er noe utgifter med det også. Det er det. Så det er bare å gi. Det kommer godt med. Halleluja. Og så synger vi sangen på 115. 115. 115. Det skal komme en dag. Du skjønner, jeg er ikke 50 år. Jeg er ikke det. Jeg er ikke det. Jeg ser ikke egentlig ut som veldig ung. Men det er noe Gud har gjort og lagt ned i meg. Det er nettopp dette at Jesus, en dag så kommer han igjen. Og Maranata-budskapet, det har ingen med noe bevegelse å gjøre. Jeg har sagt det mange ganger, men det har med et budskap å gjøre at vår Herre, han kommer. For det er det betyr, Maranata, det betyr vår Herre kommer. Og han kommer. Amen, han kommer. Halleluja. Så budskapet om at han kommer, det må runge ut tydelig og klart at Jesus, han kommer igjen. Meget snart. Amen. Og det er mye av det denne sangen handler også om. Det skal komme en dag da all smerte vil bli glemt. Amen. Alt det vi har opplevd og gått igjennom her nede, det blir bare vekk alt sammen. Da skal vi se ham, skal vi bli ham lik, skal vi få være sammen med ham, hvor ikke sykdom, synd, plager, ingen verdens ting, alt er i skjønneste orden. Halleluja! Amen! Er det håp for oss? Hvis det er håp, halleluja! Det skal komme en dag. Det skal komme en dag, da hans smerte vil bli glemt. Ingen tårer skyer mer, ingen tårer der vi ser. Alt er fred og evig vår, i det land vår Herre nå. Hvilken underfull dag det vil bli. Ja, vi
Det skal bli en herlig dag, dere. Takk skal dere ha for hva dere var med og ga. Jeg har spurt Tuva om en innledning, en hilsen her. Vær så god, Tuva. Kan du bare bruke den? Det er en sang som har tonet for meg den siste dagen. Og den skal jeg ta med frimodighet til å synge etterpå. Amen. Den heter «Mitt skyldbrev er utslettet». Amen. Og jeg har tenkt på de versene som står i Kolosserne. Der står det det at «Også dere som var døde ved deres overtredelser og uomskårne kjød, men Gud gjorde dere levende sammen med Kristus i det han tilga oss alle våre overtredelser. Han utslettet skyldbrevet mot oss, som var skrevet med bud, det som gikk oss imot. Det tok han bort da han naglet det til korset. Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenbart til skue da han viste seg som seiersherre over dem på korset.» Og jeg har tenkt på det der med skyldbrev, gjeldsbrev. De fleste av oss har vel hatt gjeld. Og for mange så kan det betone seg som ganske vanskelig av og til. For du er redd for at ikke du skal ha nok til å dekke lån, og du er redsel for hva skjer dersom visst om at. Men hvor deilig er ikke det når det kommer et brev i posten at gjelda er slettet, at lånet er innfridd. Og jeg tenkte på det åndelige planet. Så kom han, vi var bekymret, vi var nedslått og tynget av all verdens synder og bekymringer og ting som vil ta knekken på oss. Så kom han, og så forlikte han oss med Gud med sin død på korset. Og tenk, så lever han. Og ikke bare han gikk til korset, men han gikk i graven, og så sto han opp. Og så har han gått i forveien, han har gått hjem til Faderen, og der taler han min sak. Og jeg synes det er vidunderlig å vite det at i han så er jeg fri. Jeg er fri i Jesu navn. Og innenfor Gud så er jeg fri. Og jeg synes det er veldig godt å vite det at det her, alt dette rundt meg er ikke fullkommen og perfekt på noen måte, men innenfor Gud så er jeg fri. Og en dag så skal jeg se han sånn som han er. Og det blir en vidunderlig dag. Jeg må si, ja, vi har det godt og vel her, men tenk å stå hjemme. For tronen, hva gjør det da om solen har oss brent? Det blir en underfull dag. Så mens vi er her, så kan vi fryde oss og glede oss og takke for det fullbrakte verket som han gjorde. Vi skal ikke la oss tynge og ligge under, men vi kan prise Gud for at han brakte full forsoning. Så vi kan hvile i Golgata-verket. Vi skal reise oss og be til Gud. Og det er sikkert mange bønnebegjær. Jeg har et bønnebegjær. Vår lille Thea på 5 år, hun er veldig syk. Hun ble innlagt på sykehus om tirsdag med vondt i maven, og de viser at blindtarmen var sprukken på. Så hun har det fryktelig vondt, og hun er operert, men smerten er fryktelig for henne. Så måtte det bare nå gå greit at ikke der kommer noen komplikasjoner på det. Så får vi be for henne at de må løse seg. Og det er andre som har noe, så tar vi det med. Himmelske Far, jeg priser deg for ditt vidunderlige verk, Herre. Herre, jeg takker deg for at du har frelst oss. Jeg priser deg, Jesus, fordi at du gikk denne tårnfulle veien, Herre. Og jeg priser deg, Jesus, fordi at du gikk Golgata-veien. Og jeg priser deg fordi at du sto opp igjen, Jesus. Takk at du lever med Faderens høyre hånd. Og jeg priser deg fordi at du skal tale min sak innenfor Faderen, Jesus. Herre, du ser alle her som hadde bønnevner, Herre, som rekte sine hender opp imot deg, Jesus. Du vet hva det dreier seg om. Jeg priser deg for det at du kan når du vil, Jesus. Herre, priser deg for lille Thea som ligger der og har det vondt, Jesus. Herre, ber at du må røre meg, Jesus. Reis opp, Jesus, og la oss kjenne deg at hun blir fort frisk igjen, Jesus. Vi priser deg. Takk at barna deg hører det til, Jesus. Og jeg takker deg for at du elsker alle barna, Jesus. Herre, takker deg for at du kjenner dette møtet. Vi bringer det fram for deg, og så ber at du må tale til en sjel her i kveld, Jesus. Herre, om det kommer noen som har det vanskelig og som trenger å bli løftet opp, Herre, så priser jeg deg for at du kjenner akkurat den, Jesus. Og så takker jeg deg for at du skal gjøre mer enn alt, Jesus. Jeg priser ditt dyrebare navn. Amen. Amen. Takk skal du ha. Rikard, skal du være med og synge?
være med og synge hvis dere kan denne sangen. Det er godt å vite at skyldbrevet det er utslettet. Jeg skal ikke gå nærmere ham. Jeg lærer aldri. Ikke klarer å stå stille heller. Mitt skyldbrev er utslettet, min regning er betalt. Han naglet det til korset, den gang han sonet alt. Og alle mine synder, som jeg har gjort mot ham, ble båret ut av. Som jeg har gått tenkt på nå i lange tider. Og det begynner sånn i første versen. Vi bor i her. Vi er jo bare gjester. En liten tid på reisen til vårt hjem. Men så står det i siste verset. Da skal og jeg som selv solen skinne langt mer her livet enn den middagsglans. For når Jesus samler meg med alle sine, da skal jeg evig, evig være hans. Tenk den dagen at ikke vi er mer her på jorda. Noen kan leve 40, 50, 60, 70, noen kan bli 100 år. Men og blir de i forhold til evigheten, det vi har i vente. Jeg har selv en villigbror han døde for 3 veker siden, ufrelst, så vidt jeg vet. Så det gnager så på meg. At ikke han fikk tatt imot Jesus som jeg vet om. Men jeg vet det at han har hørt budskapet tidligere. Så det er jo bare en håp og, i mitt hjerte at han en gang får møte han igjen. Og vi har alle noen vi ber for. Vi har alle noen vi venter å møte igjen. Så må Jesus virkelig være med oss og tenke på det at når han kommer igjen, så at vi er redde alle sammen, at vi kan være klare til reisen, at vi kan
skue de verkene han har gjort for oss. Amen. Synge om himmelen da, skjønner ikke jeg noe, kjære Gud. Amen. Vi tar en sang til, og så skal vi dele Guds ord. Jeg tenkte på Underbare land, 136. Og jeg vet et land. Du vet at livet her, den, det er to utganger på det.
det er enten så kommer du hjem til himmelens skjønne land, eller så kommer du en fortapelse borte fra Herrens åsyn for evig og alltid, for aldri å komme derifra. Nå er Gud full av nåde og barmhjertighet og så stor en kjærlig Gud at han var villig til å gi sin sønn. Han er veien. Han er veien hjem til Faderhuset. Han er veien hjem til himmelen. Og ved enkelt å tro at han døde for våre synder, ta imot han som Herre i våre liv, for med hjertet tror en og med munnen bekjenner, halleluja, at Jesus er Herre, da skal du bli frelst. Gud har gjort det slik for at alle mennesker som tok imot ham, dem gav han rett til å bli et Guds barn. Amen. Det står han kom til sine egne, hans egne tok ikke imot ham, men alle dem som tok imot ham, dem gav han rett til å bli et Guds barn. Amen. Er du her i kveld som ikke har tatt denne avgjørelsen og bestemmelsen i hjertet ditt, at Jesus, hvis du er den eneste muligheten for at jeg skal komme til himmelen og unnslippe fortapelsen, så velger jeg å ta imot deg, Jesus. Jeg tror at du døde for mine synder. Det er fullt mulig her i kveld. Ønsker du å få en berøring av Herren, så er han her. Han er her for å røre ved oss. Han er her for å fornye og istandsette og utruste oss til all god gjerning som han forut har lagt ferdig for at vi kan få lov til å vandre i dem. Amen. Hvilken herlig Gud. Amen. Himmelen, det er vårt mål. Jeg vet ikke om hva du tenker på det, men jeg blir så glad og salig. Himmelen er vårt hjemland. Det er målet, venner. Amen. Bare en liten tid her nede, så er vi hjemme i himmelens skjønne land. Halleluja. Det var en som fortalte om, er det noen som har hørt om Ludvig Carlsen? Ja. Ja, det var ikke mange. Ludvig Carlsen, det var han som startet evangeliesenteret. Han startet evangeliesenteret. De var han om en hel masse folk, de var på vei til Israel og satt i flymaskin, og flyet kom ut i fryktelig turbulens, og det var skikkelig, og det humpet, og det datt ned, og så ristet og skaket, og folket ble så nervøse og ropte til Ludvig, Ludvig, nå må de be til Gud. Ja, men kjære dere, nå kan vi komme fort hjem, sa han.
er herlig. Vi tar en sang til. Ta hele verden, jeg velger. Jesus kommer, jeg går til himmelen. Når Jesus kommer, jeg går til himmelen. Når Jesus kommer, jeg går til himmelen. Der får jeg alt, jeg trenger Jesus. Når Jesus kommer, jeg går til himmelen. Når Jesus kommer. Jesus kommer, jeg går til himmelen. Når Jesus kommer, jeg går til himmelen. Når Jesus kommer, jeg går til himmelen. Der får jeg alt, jeg trenger til. Amen! Takk og lov, Jesus. Jeg synes det var veldig fint å se Kristine sitte der nede. Hun er 8 år, men hun synger «Ta hele verden, jeg velger Jesus». Hun er søster til Caroline. Halleluja! Nå stenger hun meg helt inne her. Jesus. Jeg må liksom ha litt sånn plass. Tua har ikke lett for å stå rolig. Jeg er mye verre. Ja, ja. Men det er herlig. Det er så godt med Jesus. Og jeg tenker på det at himmelen er jo målet. Himmelen er målet. Amen. Og det er vi veldig glad for, at vi har et hjemland. Amen. Og der skal vi få møte Jesus. Det gleder vi oss over. Men så er det jo veldig spennende å leve med Jesus her også. Amen. Det er jo det. Fordi at Jesus, han er jo frelser og vår vei hjem til himmelen. Slik at vi kan unnslippe en evig fortapelse borti fra Guds åsyn. Så er han veien hjem til himmelen. Men han har lovet å være med oss alle dager. Det synes jeg er enestående. Vi har en Gud som bryr seg, altså. Er ikke det herlig? Vi har en frelser som bryr seg midt i hverdagen. Oppi alle ting så har vi en frelser og en herre som bryr seg om oss. Amen. Og det er jeg så takknemlig for. Du skjønner, det hadde vært vanskelig hvis en skulle prøvd å leve dette kristenlivet på egen hånd. Det er helt umulig. Det er bare en som har fått det til, og det er Jesus.
Og det visste Gud om, derfor så måtte han ordne det at når vi sier et ja til Jesus, så blir vi renset ved det dyrebare Jesu blod. Fra all synd så renser han oss fullkomment med det dyrebare Jesu blod, slik at det er muligheter for den hellige Gud til å flytte inn her. For uten at blodet ble utgitt, så var det ingen mulighet for tilgivelse for synd. Du skjønner, sånn har det vært opp gjennom hele Gammeltestamentet. Det måtte være slaktoffer, men det var dyr som menneskene, og det tok aldri bort synden, det bare la dekke over det, men en dråpe av Jesu blod, det tar bort all synd, alle plager, alt det som djevelen trykker oss ned med. Men dråpe av Jesu blod, det fjerner all synd og mørk og skam. Amen, er ikke det herlig? Og så flytter hele guddommens fylde her inne, slik at vi aldri mer skal oppleve at vi går alene. Amen, det synes jeg er så herlig. Vi går aldri mer alene. Jesus, han er veien, han er mulighetene her i kveld. Amen. Jeg har lyst til å dele noe med dere fra Johannes evangeliet. Fra Johannes evangeliet, det 11. kapittel. Guds ord er så viktig. Det er meget, meget viktig. Hadde ikke Herren talt, så var det fremdeles øde og tomt. Men Gud sa, og det ble slik. Amen. Og her inne så er jeg så takknemlig til Jesus at her er det en del ettåringer. De drev oss omtalte litt rann her før møtet at jeg er en dag gamlere enn deg, var det en som sa her. Jeg er en dag gamlere enn deg, det er herlig, vet du. For omkring på denne tida her, fjor på denne tida her, så var det flere av disse yngre her som tok imot Jesus, og det har holdt, gitt. Er ikke det herlig? Da er det i hvert fall ikke Håkon som har frelst dem. Det er i hvert fall helt sikkert. For det hadde gått dårlig. Men det er Jesus. Amen. Det er herlig. Og det er jeg så takknemlig for, at disse menneskene har fått en hunger og en lengsel etter å oppleve og erfare mer med Jesus. Amen. Nå skal vi lese fra Johannes evangeliet, det 11. kapittel, og vi skal lese en del vers. Jeg har lyst til å, vi leser rett og slett bare fra vers 1 i Jesu navn. Det var en mann som var syk, Lazarus fra Betania, byen som Maria og hennes søster Martha bodde i. Det var Maria som salvet Herren med salve og tørket føttene hans med sitt hår. Det var hennes bror Lazarus som var syk. Søstrene sendte nå bud til ham og sa, Herre, se han som du elsker er syk. Men da Jesus hørte det, sa han, denne sykdommen er ikke til døden, men til Guds ære, for at Guds sønn skal bli æret ved den. Jesus elsket Martha og hennes søster og Lazarus. Da han nå hørte at han var syk, ble han likevel enda to dager på det stedet der han var. Da først sier han til disiplene, la oss dra tilbake til Judea. Disiplene sa til ham, rabbi, nylig prøvde jøden å steine deg, og du drar dit igjen. Jesus svarte, er det ikke 12 timer i en dag? Den som vandrer om dagen snubler ikke, for han ser denne verdens lys. Men den som vandrer om natten, han snubler, fordi lyset ikke er i ham. Dette talte han. Deretter sier han til dem, vår venn Lazarus er sovnet inn, men jeg går for å vekke ham. Disiplene sa da til ham, Herre, hvis han har sovnet, da blir han frisk igjen. Jesus hadde talt om hans død, men de tenkte at han talte om vanlig søvn. Da sa Jesus rett ut til dem, Lazarus er død. Og for deres skyld er jeg glad at jeg ikke var der, for at dere skal tro, men la oss gå til ham. Jesus, jeg takker deg. Takk at du er til stede ved ditt ord og ved din ånd. Herre, uten deg så kan vi intet gjøre. Men du har sendt talsmannen den hellige ånd, og han er her for å herliggjøre deg. Herre, jeg ber om din nåde. Jeg ber om den hellige ånds salvelse. Den ånd som gir visdom og kunnskap og åpenbaring om deg, Jesus. Slik at du rører ved mennesker her inne i kveld. Herre, jeg takker deg for at himmelen har du åpnet.
og du har avvepnet makten og myndighetene. Du stilte dem åpentlig til skue. Du har vist deg som seirere en gang for alltid. Da det lød ifra korset, det er fullbrakt. Og det er fullbrakt her i kveld. For det runger inn i evigheten, det er fullbrakt. Takk skal du ha, Jesus, jeg ber om din nåde. La den hellige ånd få lov til å bryte alle barrierer og bommer og dører, alt sammen, slik at vi kan få kjenne at du gjør noe nytt iblant oss i kveld. Jeg ber om det i Jesu navn. Amen. Denne hendelsen her synes jeg er så herlig. Jeg synes det er veldig, veldig godt å lese om Lazarus, for der er mange, mange sider ved denne hendelsen her som en kan gripe tak i. Men det som jeg stanset litt opp for denne kvelden her, det var egentlig det at Lazarus, han var syk, og Jesus fikk høre om det. Likevel så gikk ikke Jesus av gårde med en eneste gang. Bare det i seg selv, det er ganske underlig, for Jesus, han var en person som han hadde inderlig medynk med folket. Han elsket virkelig folket. Amen. Med en kjærlighet som du og jeg ikke kan forstå. Vi klarer ikke å fatte og begripe dybdene i Guds kjærlighet når Jesus var villig til å gå den tornefulle veien som han gjorde. Tua nevnte her at skyldbrevet, det tok han bort. Han naglet det fast til korset. Amen. Han forlikte verden med seg selv. Det betyr at ved Jesu død så gjorde Gud det verden ett med seg selv. Amen. Så i utgangspunktet fra Guds side, jeg kan kanskje si noe som ryster deg litt, men fra Guds side så er alle mennesker, de er i utgangspunktet frelst. Hva sier du? Jo, for frelsen fra Guds side, den er allerede fullkommen. Det eneste som han forlanger og forventer av deg og meg, det er at vi omvender oss ifra all synd og elendighet, og så vender vi oss til Jesus, og så sier vi: Jesus, det du gjorde på korset, det gjaldt for meg. Amen. I det øyeblikket så skjer det verket som Tua leste, da det skyldbrevet som gikk oss imot, det tok han bort. Da er det lenger ikke noe skyld over mitt liv. Det er ikke noe lenger noe av meg, arme, syndige, elendige menneske som synder imot Gud i tanker, ord og gjerninger, og alltid har den onde lyst i mitt hjerte. Fins ikke. Amen. Amen. For det er et helt nytt liv. Det er et helt nytt liv. Helt nytt liv har tatt bolig her inne. Den har ikke lyst til å gå ut, har ikke lyst til å finne på all verdens greier, men den har sin lyst i Herren. Amen. Det Gud har lagt ned i oss, det er en dragelse oppad. Det er noe som vi forventer der oppe, og snart så kommer han som kommer skal. Inntil han kommer, så vil Håkon forkynne og vitne og synge om Jesus Kristus, at han er den eneste løsningen for all verden. Amen. Fins ingen annen som kan bli frelst uten dette navnet Jesus. Amen. Og når vi leser om Lazarus, så var han syk. Det så ganske så dårlig ut. Men når Jesus får høre dette her, så blir han likevel der to dager lenger. Han blir der. Jesus, han så andre ganger, så han folket, og så hvordan de så ut. De var som får uten hyrder. De så bortkomne ut, og de så elendige ut. Der var det lamme, blinde, vannføre, og mennesker som var besatt og plages av urene ånder. Og straks Jesus kom inn, uansett, han trengte ikke engang å si noe, med en eneste gang han kom og viste sitt nærvær, så åpenbarte de onde åndskreftene seg, og da falt de ned for ham. Og du skjønner, Jesus, han er kongenes konge, han er herrenes herre, han er den som troner over kjerubene, han er den kongenes konge som skal komme og hente oss hjem. For den dagen vil skje hvor hvert kne skal bøye seg og hver tunge skal bekjenne at det er Jesus Kristus som er Herre. Halleluja. Amen. Sykdommen her, det var ikke til noe elendighetsgreier, men Jesus sa, du skjønner, det skal skje noe helt unikt, det skal skje noe underlig. For Lazarus, denne sykdommen, den er ikke til døden, det er ikke noe forferdelse som skal skje, men du skjønner, menneskesønnen, Gud skal bli opphøyet igjennom denne plagen.
Er det noen ganger du kan tenke deg nå at du er så utenfor, og du er så plaget og elendig, så tenker du, ja, men dette her kan da ikke være noe som Herren kan snu. Jo, alt kan Herren snu til det gode for den som elsker ham. Amen. Er du her i telt i kveld som du elsker Jesus, så kan han snu situasjonen om til det gode. Uansett hva du står oppi, med begge bein oppi gjørma, og du kommer ikke ut av noe som helst mulig. Men du skjønner, når Jesus kommer inn på banen, så snur han det umulige om til det mulige, fordi han er mulighetens Gud. Amen. Han er mulighetens Gud. Han er her. Amen. Han er her. Jeg blir så fort revet med, men han er her. Amen. Halleluja. Han er her. Og så leser vi her. Dette her synes jeg var herlig. Men da Jesus hørte, sa han, denne sykdommen er ikke til døden, men til Guds ære, for at Guds sønn skal bli æret ved den. Amen. Så står det, Jesus elsket Martha, hennes søster, og Lazarus. Han elsket dem, men likevel så ventet han. Jeg vil si her med stor frimodighet, kanskje det er noe du har gått og ventet på. Du venter, og du har ventet lenge. Men Herren han sier, jeg kommer. Amen. Han vil ikke komme for sent. Amen. Jesus. Han kommer ikke for sent. Det synes jeg er herlig. Amen. Og så står det her, og i vers, det må vi lese, i vers 11. Dette talte han, deretter sier han til dem, vår venn Lazarus er sovnet inn, men jeg går for å vekke ham. Jeg går for å vekke ham. Han har sovnet inn. Og du skjønner, det er jo noe av erfaringen, jeg bare sier sånn der, jeg er evangelist, jeg sier sånn der. Det er egentlig mye av erfaringen rundt forbi. De har sovnet inn. De har sovnet inn. Sier du det? Ja, visst. Du skjønner mye. Jeg blir filmet. Halleluja. Amen. De har sovnet inn. Og hør, jeg undrer mange ganger. Du skjønner, formiddagsmøter, søndags formiddag, de er gudstjeneste. Men da er de så slitne at når de kommer på gudstjeneste, så har de begynt å tenke på uka som kommer, fordi arbeid og alle pliktene som kommer uka etterpå. Så det er egentlig bare som en skikk, så kommer de på søndags formiddagsmøte, og så har de gudstjeneste. Men Herren han ønsker å vekke. Amen. Amen. Lazarus han har bare sovnet inn. Det er mange Lazarus rundt forbi. Det er mange Lazarus rundt forbi som har sovnet inn, og Jesus sier, jeg skal vekke han. Amen. Han skal vekke dem opp igjen. Amen. Lazarus, han var død. Han var død. Men det var ikke over. Det var ikke over. Jesus, han kom. Han gikk til Lazarus. Han gikk til Maria. Han gikk inn der. Og så kommer Martha løpende ut, faller ned for hans føtter. Hadde du bare vært her, da var min bror ikke død. Men du skjønner, uansett hvor lang tid det har gått, uansett hva det måtte være du er midt oppi, uansett hvor umulig det ser ut, når Jesus kommer, så snur han situasjonen. Det er det jeg ønsker å få fram her på en evangelistisk vis her i kveld. Det er at Gud, han er i ferd med å snu situasjonen i menneskers liv, i menigheters liv, og i familier, i ekteskap. Djevelen er ute etter å ødelegge ekteskap og rive de fillebiter. Men oppi alle disse ting, så vil Gud gripe inn i avslutningstiden, og så vil han reise opp folk som forkynner Guds ord, hele Guds råd til frelse, og lar den hellige hånd få lov til å gjøre verket, slik at ekteskap skal bli sterkere knyttet sammen, og vi kan få vise at verden er ikke bedre, vi er ikke bedre, men vi har en Gud som ønsker å beholde ekteskapet og beholde noe av det som Gud har satt i orden. Amen. Halleluja. Gud har satt det slik. Gud ønsker å ha det slik. Amen. Amen. Hva sier du for noe? Ja, visst. Du skjønner, det er så på tida, kjære nådesøsken, at vi begynner også å bli klar over hva er det egentlig Guds ord forteller oss.
Det er nettopp dette. At Gud hater skilsmisser. Han er ikke noe glad i det i helt tatt. Men det er ikke sånn at han slår dem i fillebiter om det går gærlig. Det er ikke det. Men det er en orden ifra Gud som han i utgangspunktet, dette ønsker jeg. Går det gærlig, så finnes det gjenopprettelse. Absolutt. Men du skjønner, det er blitt for lett i dag til å bare bytte partner innen de menigheter. Det blir vekkelsesmøte i kveld. Halleluja. Du skjønner, Herren, han regjerer. Han er på tronen. Vi kan ikke bestemme over han, men hver enkelt en av oss må bøye våre knær og si, Gud, det må bli som du vil. Amen. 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 Takk, Jesus. Herren ønsker å gjenopprette. Han ønsker å istandsette. Halleluja. Gud er på tronen. Er ikke det herlig? Jeg synes det er fantastisk godt. For Gud, han ønsker at vi skal være en hellig folk. Ja, det er ingen av oss som klarer det. Ingen av oss som klarer å være hellig. Det er bare en som er hellig, og det er Gud. Amen. Men når vi blir fylt av den hellige ånd, amen, da skjer det noe i vårt indre. Halleluja. Takk og lov. Jeg synes det er så spennende, dere. Så uansett, når omstendighetene blir helt håpløse, så er Jesus, han er mektig nok til å snu situasjonene. Ja, hadde du bare vært her, hadde du bare vært her, da skulle det vært annerledes. Da var min bror ikke død. Men nå vet jeg det, at uansett hva du spør din far om, det vil han gi deg. Han skal oppstå igjen. Amen. Takk, Jesus. Han skal oppstå igjen. Amen. Ja, jeg vet at det en dag i oppstandelsen så skal han stå opp igjen. Jeg er oppstandelsen. Den som tror på meg, han skal leve om han en dør. Når du har Jesus i ditt hjerte, så er oppstandelseskraften i deg. Da er oppstandelseskraften i deg. Døden kan ikke holde deg. Dødsriket kan ikke holde deg. Når Jesus for ned i dødsriket, så fikk han nøklene. Han måtte ikke kjempe og slåss for å få de nøklene. Døden forsto straks. Her er min overmann. Halleluja! Vær så god, her har du det. Så det livet han er, det bor her inne i Håkon. Og en dag så fush, så skvetter jeg opp. Halleluja. Og da skal jeg få møte Jesus. Og da skal jeg se Abraham. Da skal jeg se Isak. Da skal jeg se Jakob. Patriarkene. Da skal jeg få møte Moses. Og da kommer Daniel bort. Nei, jeg er ikke Håkon. Halleluja. Priset være Gud. Tenk hvilket håp jeg har der fremme. Jesus, han er en samme i går og i dag til evig tid. Han ønsker å istandsette oss, kjære nådesøsken, utruste oss til all god gjerning. Amen. Er vi klare for det? Er vi villige til å si, ja, Jesus, jeg vil gå. Jeg vil være med deg, for du har lovet å være med meg. Halleluja. Ønsker vi vekkelse, vekst og fremgang? Er det noen som lengter etter mer av Herren? Halleluja. Vi har alle ting. Vi har fått alle ting. Men Gud ønsker å bryte opp litt på innsida her, slik at mer av det livet her inne, det blir synlig. Du har alt hva du trenger til liv og Guds frykt. Kristus i deg, det er håpet og en herlighet. Korama Sandorian. Amen. Det har vært skjult, skjønner du, fra evig dag. Men nå i kveld er det åpenbart. Hvordan kan du si det? Jo, for du er her. Det er åpenbart for alle hans hellige. Det er Kristus i dere. Håpet om herlighet. Amen. Amen. Det synes jeg er vidunderlig godt å kunne ha med seg. Halleluja. Og når jeg tenkte på dette skriftstedet her og så litt over situasjonen, Lazarus, han var død, han hadde ligget 4 dager i grava, så tenkte jeg nettopp på det at når det går en tid, når det er en tid, jeg sa det her et møte, når det går en tid, så er det fort gjort at det blir skikker. Jeg nevnte om Jesus, han var 12 år gammel, når Josef og Maria dro opp til Jerusalem for å feire påske. Det hadde de gjort hele tiden. Som skikken var, står det. Som skikken var, det hadde blitt en skikk. Er du her i kveld bare fordi det er en skikk?
Eller er du her for at det der er en lengsel i ditt hjerte, at du kjære gode Gud, ja, halleluja, amen. Du skjønner, jeg er lei av sånne menneskelagde skikker og menneskelagde tradisjoner. La ånden få lov til å flyte fritt. Amen. Sprenge opp alt som er i veien. Ja. I Jesu underbare navn. Å, halleluja. La den hellige hånd få lov til å flyte i deg og gjennom deg. Slik at du blir formet, dannet til et ærens kar for Jesu navns skyld. Har det gått gærlig, ja, så går vi til pottemakeren over alle pottemakere. Og det er Jesus Kristus. Han legger oss opp og dreier skiva igjen. Om du har kommet litt ut av sentrum, kanskje du ikke har det fokuset du en gang hadde, og da begynner det å bli vanskeligere å håndteres. For litt ut av sentrum av dreierskiva, så begynner leirklumpen å kastes både hit og dit. Men du skjønner, når du står midt i sentrum, når dine føtter står på en klippe, og du har ditt blikk festet på han som er troens opphavsmann og dets fullender, så blir du formet til et kar til hans ære. Halleluja. Og når lenge han holder sine hender på deg, så har du ingenting å frykte, for det er hans naglemerkede hender som vil forme og danne deg. Halleluja. Og går det i stykker, så bare sier du, Jesus, ta meg opp igjen i sentrum på dreierskiva, og form meg og fyll meg. Amen. Pinsevenner, frie venner, frikirkemetodister, blåkors og same misjon, var det en som sa. Menneskelagde klistrelapper, himmelen så ser du ikke en eneste pinse. Philadelphia-menighet finnes ikke. Betania finnes ikke. Du skjønner, det er noe menneskelag, men Gud, han ønsker å ta vekk disse tingene her i avslutningstiden. Amen. Det er noe Herren er i ferd med å gjøre. Han er ikke interessert i hva Håkon setter på en eller annen lapp. Nei, nei, nei. Det han er interessert i, det er, Håkon, jeg vil ha hjertet ditt. Jeg vil fylle deg. Jeg vil forme deg. Jeg skal gjøre det han vil. Amen. Halleluja. Så når vi leser denne, så tenkte jeg på i andre kongebok, så står det om denne profeten Elisa. Jeg må bare gå videre, jeg holder på med innledningen enda. I andre kongebok så står det profeten Elisa. Han først så gjør han et under hos enka, og mens han er på farta, så er han innom en velstående kvinne i Sunem. Han er stadig innom der. Og denne velstående kvinna sier til sin mann at du kan ikke mure opp et lite tak over hodet for denne evangelisten, profeten. Halleluja! Kan ikke gjøre det? Jo, de setter opp, og hver gang Elisa kommer der, så går han inn der, blir der, får mat der. Og du skjønner, så går det en liten tid, så sier profeten Elisa til denne velstående kvinnen. Det forteller meg at evangeliet er for de mest dyptfallende, og også de som er høyt oppe. Amen. Denne kvinnen, hun hadde ikke fått noen barn. Nå var hennes mann langt opp i årene. Og profeten, han spør, du har gjort så mye for meg. Er det noe du vil jeg skal gjøre for deg? Så sier Gehazi, profetens tjener, disippel, hun har ingen barn, og hennes mann er gått opp i alder. Så sier Elisa, du skal få en sønn. Jesus. Amen. Og du skjønner, håpløsheten, det hadde vært så håpløst i så lang tid, at hun hadde gått fra det. Hun hadde glemt egentlig det som var så håpløst. For det var en tid hvor hun ba til Gud. Det nøyaktig det samme opplevde Herren talte til meg når det gjaldt Elisabeth og Zakarias. De hadde bedt til Gud i mange, mange år. Zakarias, han hadde prestetjeneste. Men de hadde ikke fått noe barn. Elisabeth var kalt for den ufruktbare. Nå var det opp i en situasjon med denne kvinnen i Sunem. Hun hadde heller ikke fått noen barn. Du skjønner, på den tiden der, så var det alldeles forferdelig en periode hvor de ikke kunne få barn. Det var ikke bare å adoptere, det var ikke noe prøverør, det var ingenting av det. Ingenting av disse ting som vi har i dag. De var barnløse. Men Herren ønsker å snu situasjonen om at menigheter, hver enkelt en av oss, ikke skal få bli åndelige barnløse.
men han skal utruste oss og fylle oss med sitt ord og med sin ånd, slik at vi kan bli barn. Vi kan ikke være barnløse, men vi skal bli mødre og fedre til mange barn. Amen. Er det noen som kunne tenke seg det? Ja. Halleluja. Du skjønner, Elisabeth og Zakarias, de hadde glemt alle de bønnemnene som hadde steget opp til Gud, for nå hadde de blitt gamle. Nøyaktig det samme var denne situasjonen. Denne kvinnen ifra Sune, hun hadde gått så lang tid, og nå var alt det vekk. Plutselig så kommer det et ord ifra Herren. Amen. Hører du det? Plutselig så kommer et ord ifra Herren. En engel åpenbarte seg for Zakarias mens han var og gjorde gudstjeneste i tempelet. Halleluja. Plutselig så var det en profet ved navn Elisa som sier, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Du skal få et barn, du skal få en sønn. Hva skjer? Det var noe som tentes på nytt igjen. Det var noe som grep der. Hva vil du for noe? Du skjønner, håpløshetene, de er til stede fremdeles. Det kan ikke skje. Vi er gamle. Men du skjønner, det spiller ingen rolle. For Gud er alt mulig. Amen. Jeg synes det ble godt for meg, så blir jeg jo begeistret av mine egne taler. Så dette her går bra. Halleluja. Takk gode Gud. Amen. Og hva er det som skjer videre? Jo, hun får en sønn. Tror hun ble glad? Ja, ganske så glad. Helt sikkert. Men en dag hvor sønnen var med hans far, så fikk han så vondt i hodet. Og så dør han. Tenk deg hvilken situasjon det er. Håpløst. Fullstendig. Lazarus, 4 dager. Det stinket av han. Håpløst. Nå endelig hadde bønnesvaret. Det hadde tent noe i hennes liv. Hun hadde fått en barn. Hun hadde fått en sønn. Og nå, bare noen få år etterpå, så dør denne sønnen. Bønnesvaret, miraklet, det dør vekk. Men da kommer gudsmannen Elisa på besøk. Fordi hun reiser til Elisa og bare bøyer seg ned og sier, Elisa, profeten, jeg vet er en gudsmann, men du skjønner, nå er min sønn død. Elisa sender tjeneren av gården, legg staven på han. Men han hørte ingen lyd. Da sa denne kvinnen fra Sunem, jeg går ikke herfra hvis ikke du blir med meg. Jeg sier det en gang til. Jeg går ikke herifra hvis ikke du blir med meg. Jeg går ikke noe sted hvis ikke du er med meg. Amen. Jeg går ingen sted hvis ikke du er med meg. Profeten Elisa blir med. Går inn på rommet til gutten, stiger opp i senga, legger seg over ansikt mot ansikt, hender mot hender. Og går en runde rundt i rommet og gjør det en gang til. Hatsjom! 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 Det står. Da nøs han 7 ganger. Halleluja. Hans liv var over på han. Skjønner du hva Gud har gjort? Det er nettopp det. Når håpløsheten er på det mørkeste og mest vanskeligste, så vil han overføre sitt oppstandelsesliv, hans kraft, hans muligheter. Når vi kommer til kort i vår sjøl, da kommer Gud på banen, og han gjør mirakler. Amen. Halleluja. Jeg synes det er herlig. Han overførte. Halleluja. Er ikke det vi er satt til da, folkens? Ikke overføre noe av oss selv, men det jeg har, det vil jeg gi. Amen. Halleluja. Ja, halleluja. Amen. Men du skjønner, jeg måtte skrive det opp på en sånn gul lapp til, for du lurer på om jeg har en lang prekenutkast. Jeg har en gul lapp her. Du skjønner, det hadde gått så lang tid at det nærmest hadde blitt en, bare en vane, at bønnesvar, mirakler, undertegn. Nei, det var fordum det. Det var en gang der, bak der, en gang i det fjerran land. Da skjedde det. Men Bibelen forteller meg, Jesus ei forandrer seg.
han til ånd og sjel og legem setter fri. Amen. Det er herlig. Jeg tenkte også på Abraham. Tenk deg på Abraham. Han får en herlig opplevelse, en erfaring med Herren selv. I første Mosebok, det 17. og 18. kapittel, i kapittel 17, så taler Gud til Abraham, og han lover han en sønn. Det var etter at han hadde fått Ismael. Så lover Gud Abraham en sønn, løftet sønnen. Det er i kapittel 17. Og i kapittel 18 så kommer, men det er på det heteste på dagen, så sitter Abraham i teltåpningen. På det varmeste så ser han tre menn komme. Han trengte ingen profet til å fortelle hvem det var. Han trengte ikke menighetsfakultetets disipler for å komme og fortelle hvem dette var. Han skjønte straks hvem det var. Abraham går dem i møte. Åh, har jeg funnet nåde for dere, så må dere bli her. Dere må være her. Og så samtalen, det går ut på, du skjønner, neste år så skal Sara, hun skal få en sønn. Sara hadde ikke hørt det i kapittel 17. Det var Abraham. Men i kapittel 18 så hører Sara, for hun holder på og stiller i stand inn i teltet. Hold på å miste alt det hun holdt på med. Hun begynte å le. Hun lo. Hvorfor lo du? Nei, jeg lo ikke. Jo, du lo. Det er fint. Du skjønner, Gud ønsker å fortelle oss at det der er noe. Ismael, det var ikke det. Abraham hadde fått et løfte ifra Herren. Det gikk en tid. Men så kom tiden. Og det er det jeg er sikker på. Det er at den tiden vi er oppe i nå, det er en tid hvor Gud på nytt igjen skal gjøre det han er til for. Det er å frelse, fornye, helbrede, døpe i ånden og ild, og sette i stand en menighet som har et fokus om at en dag så kommer Jesus. Vi slår oss ikke til ro her nede. Vi skal ha tilpluggene såpass løse i hvert fall, at når dagen kommer, så skal vi rett opp. Amen. Amen. Det her er så nødvendig. Jeg ønsker å stå, for det er det Gud bare arbeider i meg. Håkon, du skjønner, jeg har lovt, og jeg kommer til å gjennomføre det. Amen. Selv om Abraham måtte vente, så skjedde det noe. Du skjønner, de var langt opp i årene. Er det noen som er langt opp i årene her? De var langt opp i årene. Det er så herlig. Jeg har jo ikke det på kvinners vis lenger. Hun sier det. Skulle jeg som er så gammel føle lyst? Står det det? Ja, det gjør det. Nå skal dere sette dere selv. Men det står det. Hva er det som skjer? Jo, du skjønner. Oppi det var helt håpløst. Alt deles. Men når Gud kommer, så ble Sara med barn. Amen. Men det jeg synes er herlig, som ble veldig godt for meg da, det var at det miraklet som Gud gjorde der, det gjorde noe i Abrahams liv. Det må ha gjort det. For Abraham var 100 år gammel. Da. Gammel mann altså. Gammel mann. 100 år. Ja. Skal ikke gå noe mer inn på det. Han er gammel mann. Hva skjer så i kapittel 25? Han tar seg en ny hustru. Ketura. Hæ? Og han får 6 sønner. Det var noe, det hadde gått en tid, og følg med, det hadde gått en tid, så går med Gud og griper inn,
Og det tenner noe i Abraham. I det øyeblikket han ser at vel er jeg gammel. Håpløshetene, det er over. Halleluja. Nå forstår jeg. Alt er mulig for Gud. Amen. Halleluja. Så det tente noe i Abrahams liv. Slik at nå var det ikke bare sånn at det, ja, Isak kom, og så that's it. Nei, det var en fornyelse i Abrahams liv. Amen. Ja, ja, det ble godt for meg i hvert fall. Halleluja. Takk og gode Gud. Så selv uansett hva det måtte være, så ønsker Gud å fornye sitt folk, slik at vi ikke sier ja, det var bare en engangsforetredelse. Nei, som men, halleluja. Abraham tok en ny hustru, og med henne fikk han 6 nye sønner. Amen. Halleluja. Det ble jo herlig for meg. Takk gode Gud. Halleluja. Og da kunne jeg ikke la være å tenke på Moses. Moses, han var et herlig redskap. I 400 år hadde de vært i fangenskap, i slaveri, i Egypt, Guds folk. 430 år hadde de vært der, men 30 år, det var farao, den forrige farao, og Josef. Da var det velstand, da var det bare goder. De bodde i Gosen, de bodde fremdeles i Gosen. Men når den første farao døde, så kom den nye, som ikke kjente til Gud, som ikke kjente til Josef, på den måten som de da visste. Men du skjønner, Gud hadde ikke glemt sitt folk. Da står det noe så herlig, når Moses får åpenbart Herren for sine øyne og sine ører på fjellet foran tornebusken. Jeg har hørt mitt folks klagerop over slavefogdene. Nå er jeg steget ned. Amen. Det gikk en lang tid hvor folket ropte til Gud: Herre, har du glemt oss? Har du glemt hva du lovte Abraham, Isak og Jakob? Nei, han har ikke glemt deg. Han har ikke forlatt deg. Han vil føre deg igjennom uansett hva du står oppi. Gud er med deg alle dager. Amen. Halleluja. Halleluja, vi kunne skrape oss sammen til dette. Halleluja. Han er med oss. Amen. Hva skjer jo Moses var redskapet som blir fører Guds folk ut av slaveriet. Halleluja. Og vet du, helt sånn avslutningsvis, så står det noe i Matteus kapittel 14, veldig kjent beretning, når Jesus sier: nå skal dere fare over til den andre siden. Det kommer et stormvær, uvær, og det raser. Hva skjer? Jo, det står i den fjerde nattevakt, så kommer han. Han kom ikke den første, ikke den andre, ikke den tredje, men den fjerde nattevakt, så kommer han. Han kommer ikke for sent. Hører du? Han kommer ikke for sent. Og når du sitter her i telt i kveld, og du tenker, kjære Gud, er det virkelig mulig? Vet du hva, jeg snakket om en broder tidligere. Jeg synes det er så trist når Gud, all maktens Gud, han som har skapt alt, har du lagt merke til hvor fint det er ute? Og blomster og alt sammen. Knotten har jeg helt ikke, jeg har ikke helt skjønt hva han mente med knotten. Men når du ser blomstene og fuglene og alle dyrene og alt hva Gud har skapt, hvor skjønt og hvor alle ting er i den orden, har du tenkt hvilken Gud vi har? Halleluja. Og denne Gud som jeg kjenner, halleluja, når jeg står oppe på viddene oppover i Nord-Norge, oppover der, og ser ut over landskapet, så tenker jeg, kjære Gud, hva er da et menneske? Halleluja, hva er da et menneske? Men du skjønner, det jeg har oppdaget ved Guds nåde, det er at Håkon, du er den ypperste av alt jeg har skapt. Den tok du. Du skjønner, det er det. Når vi ser alt dette herlige, Gud holder alle ting oppe med sin rettferdshøyrehånd, sin allmaktshånd. Han holder banene, alle av melkeveien, alt sammen. Han holder det i orden, alle ting. Han holder nymånen oppe. Han holder nedmåne. Og han holder alle ting. Han holder alle ting oppe med sin allmaktshånd. Og så i dag i 2016, så skal vi legge Gud ned på et plan som er en Gud som er en kul, ålreit type. Det er tragisk. Når Guds folk begynner å ha en Gud som er kul og ålreit fyr. Gud er all maktens Gud. Gud er en evige Gud. Han har skapt alle ting. Og var det ikke for Gud, så var det ikke et eneste menneske som hadde vært til. Men han har gjort alle ting. Og av ham og for han og til ham er det skapt alle ting. Og ingenting er blitt til uten gjennom ham.
Derfor så gi myk bønn og nåde. Skulle vi bare bøyd oss ned og si takk skal du ha at du har gitt meg livet. Takk skal du ha at du har gitt meg livet. Jeg sa det før, min mor sørget for mat og klær, min far sørget for fiskestenger. Jeg hadde alt jeg kunne tenke meg, men Gud ga meg livet. Amen. Amen. Han har gitt oss livet. Og da kjenner jeg en sånn en banke her inne. Når han har gjort alt dette for deg og meg, hvor meget mer skal ikke da vi komme inn for nådens tron og si, Herre, her har du meg. Kan du bruke meg, så må du fylle meg. Så må du istandsette, så må du utruste. Gud, du må hjelpe meg, for dette klarer ikke jeg. Amen. Men vi vil vekst og vi vil fremgang. Halleluja. Her er det yngre mennesker, her er det middelalderen, og her er alderdommen. Gud, være takk for alle sammen her inne. Jeg ønsker å ryste og skake litt i oss her denne kvelden, og si det er fullt mulig å komme ut av håpløshetene. Når Jesus står frem, og så gråter Jesus. Det er kanskje det korteste verset i hele Bibelen. Jesus gråt. Jesus gråt. Han så situasjonen. Er ikke det herlig å tenke på at vi har en frelser som forstår? Du skjønner, jeg er litt bevegelig av meg. Men når jeg tenker på det at jeg har en frelser og en Jesus som forstår meg. Jesus, halleluja. Tenk, han forstår oss. Han så folket. Han så håpløsheten. Jesus gråt. Rull steinen vekk. Det var det samme jeg tenkte på når David sto der og hørte på Goliat. Han hånet og spottet den levende, sanne Gud, Israels Gud. Det tentes noe i Davids unge hjerte. Det var ingen stridsmann, det var ingen av de erfarne stridsmenn som våget å gå imot denne kjempen Goliat. Men denne unge, rødkinnet, fagre gutten, han står og hører på hån og spott imot Gud, den eneste sanne Gud. Jesus. Da tennes det noe i han. Hans brødre kommer, håner og spotter David. Det var en ild, det var en glød som var tent i David. Og det var Gud, for Gud så på David. Han var en mann etter Guds hjerte. Og Gud begynte å virke en ild i Davids hjerte. Så når han så den uomskårne filisteren, så så han ikke med han, på han som, med angst og redsel og frykt. Nei, han tenkte, du uomskårne filister, hvem tør, hvordan tør du, hvordan våger du å håne den eneste sanne Gud? Det er disse menighetene, det er disse Guds folk som Gud reiser opp i avslutningstiden. Det er dem som står, hvordan våger dere å legge Gud ned på et menneskelig plan? Hvordan våger dere å gjøre han til en kul fyr? Han er hellig, han er ren og rettferdig, han er den som har skapt alle ting, han er Gud, av maktens Gud. Halleluja. Amen. Det tentes noe i Davids hjerte. Så når brødrene kom og bare, ja, jeg vet om ditt overmod, jeg vet hva du er her for, du er bare her for å sjekke du, og se hvordan dette her utarter seg. Han hadde ikke tid til å høre på dem. Hva er det den får? Den som tar liv av den uomskårne filisteren. Det bare tente noe mens han samtalte. Og da han hørte, jo du skjønner det, og det skal det menneske få. Da kjente David, å kjære gode Gud, jeg går imot ham. Ikke i mitt eget navn. Jeg går imot disse situasjonene og håpløshetene. Og denne dype gjørma. Alt det jeg ikke klarer. Alt det jeg ikke har fått til. Jeg kommer imot i Jesu navn. Ikke ved noe annet navn enn under dette. Navnet Jesus. Halleluja. Amen. Han kommer imot ham en sling og fem runde stener som han har finnet i bekken. Han går imot ham. Ikke med lov, med bud, med krav, men han gikk under Guds nåde. Han gikk under Guds nåde. Amen. Så den fjerde nattevakt så kommer Jesus gående til dem. Halleluja. Han kommer ikke for sent. Det var det jeg hadde lyst til å dele med dere her. Forrige uke så har vi opplevd og kjent at Gud han, du vet at jeg er veldig opptatt av at vi skal forstå hvilket håp vi er kalt til. Kristus i oss. Men det, kjære nådesøsken, nåde, det er nåde den hele vei.
Den nåde den hele er, ja. Men du skjønner, jeg tenker på i dag, når du virkelig har fått oppleve Guds nåde og sett Guds nåde, som Måge synger, jeg har sett Guds nåde stor, amen, da har Gud mulighet til å begynne å bruke oss. Jeg sier det en gang til. Når vi virkelig har sett Guds nåde, da kan Gud begynne å bruke oss. Jeg sier det en gang til. Når vi virkelig har sett Guds nåde, da kan Gud begynne å bruke oss. Hvorfor det, Håkon? Jo, for da vet vi at vi er helt, helt avhengig av Gud. Amen. Amen. Ja, det visste jeg. Det visste du. Vi er helt avhengig av Gud. Men i kveld så ønsker jeg også å si, i den fjerde natten var kommet, rull steinen vekk, Lazarus kom ut. Han kom ut innbundet i liksvevet, men løs ham, la han gå. Lazarus blir et levende vittne. Han ble ingen predikant, han ble ingen profet. Etter hva alt jeg vet, så kunne ikke engang synge. Men han var et levende, levende vittne om at Jesus er oppstandelse. Amen. Han satt der. Og fariserne, de hatet ham. Han bare satt der. De ville ta liv av ham. Hvorfor? For de kom langveisfarende fra for å se på mirakler som var håpløs. Er ikke det herlig? De kom langveisfarende for å se Lazarus som har vekket opp. Takk, Jesus. Amen. Herre, vi priser deg. Vi takker deg, Jesus. Takk for dette møtet, Jesus. Takk for disse herlige menneskene du har samlet. Takk for ditt levende ord, Jesus. Herre, jeg ønsker å bare be om at du, far, tar hånd om de siste minuttene, slik at det er ingen mennesker, og du kjenner dem alle, at ingen mennesker må gå ut av dette teltet her om ikke de har sin sak i orden med deg, far. Jesus, det er bare du som kan frelse. Og takk at det er gratis. Takk at vi kan bare ta imot. Og så har du en plan, og du vil gjennomføre det du har tenkt. Takk deg, Jesus, for at du bare befaler disse hensovende ut av gravene. Du bare befaler dem ut av hulene. Du befaler dem til å gå ut og bære frukt som varer. Halleluja. Takk skal du ha, Jesus. At vekkelsestider, det er ikke over. Men mirakler, under og tegn vil skje enda en gang. Fordi du, Gud, du er den evige sanne Gud. Derfor takker jeg deg, Jesus. Halleluja. La det bli en vekkelse. La det bare ryste oss, Herre. På en sånn måte at vi blir mer og mer avhengig av deg, Jesus. Halleluja. Jeg ber om det i Jesu navn. Amen. Vær frimodig, den som har tydning. Vær frimodig. Jeg som var med i begynnelsen, jeg som så til mitt folk og førte det ut og lot dem få oppleve at det skjer ikke ved hær, det skjer ikke ved makt, men det skjer med min ånd. Jeg er fremdeles den samme som ønsker å stadfeste
mitt ord med det medfølgende tegn, som menneskene skal kjenne dette, at jeg er i sannhet den som har vunnet seier, og du skal få lov å seire med meg. Når du overlater ditt liv i mine hender, skal du kjenne dette, at veien du går på, det er en banet vei. Der hvor jeg går foran, og jeg sprenger bomajern. Jeg knuser det som ser umulig ut, og jeg fører min sak fram. Derfor, vær frimodig når jeg har vist min nåde mot deg, og latt deg oppleve min frelse. Så regn også med denne nåden. Når du skal tjene meg, så skal du få erfare at din vei, det er din vei. Verden, den ser på situasjonen med sitt blotte øye. Du lar deg påvirke av det du ser. Men vit at jeg har sagt, og jeg sier igjen, at du skal se hen til meg. Da skal du erfare dette, at også du skal stråle av glede og oppleve dette, at der hvor du går, der er jeg ved din side for å støtte deg i den tjeneste som jeg kaller deg til. Derfor la blikket vært løftet mot meg, så skal du kjenne at den kraft som jeg har lovet, den er også tilgjengelig for deg når du vandrer på min vei. Amen. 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 Og få opp musikerne. Jeg vil gi en mulighet. Her i kveld. Til å søke Jesus. Amen. Hva det enn måtte være. Uansett hva det måtte være. Vi reiser oss opp. Jesus, han er her. Og uansett hvor håpløst det ser ut, så har vi sett i Guds ord. Han kommer ikke for sent. Hans time er nå. Amen. Hans time er nå. Og vi kan få lov til å ta imot disse herlige gavene. Vi kan få lov til å stille våre liv. Jeg har sagt det til kona mi, at det er den tid jeg har igjen. Den ønsker jeg å leve for Gud fullt og helt. Og at hans vilje skal skje med mitt liv. Amen. Det er det største ønsket jeg har. For snart så kommer Jesus. Og vi trenger virkelig det. En og hver av oss. Og bare stille oss til rådighet for Jesus. Og si, Herre, den tid jeg har igjen. Morgendagen vet vi ingenting om. Men i kveld er Herren å finne. At vi kan få kjenne og oppleve og erfare at Jesus, du begynte. Han skal være med. Amen. Han skal utruste oss den tid vi har igjen. Om det så er at du kjenner at Jesus, jeg må ha deg på innsida. Jeg trenger deg. Så må du være frimodig. Amen.
så kommer du fram i Jesu navn. Hvis du ønsker å sitte eller om du ønsker å bare stå, det gjør du som du vil. Men at vi tar en tid nå, synger vi sangen på 109. Når Jesus har frelst min sjel, ja, fullkommen frelst min sjel. Når han har gjort dette for oss, så skylder vi å komme tilbake til han og gi han. Halleluja. Så still deres legemer fram, levende Gud velbehagelig offer. Det er vår åndelige gudstjeneste. Amen. I Jesu navn. Og la det skje i Jesu navn. Amen. Bare vær frimodig. Halleluja, Jesus. Søtte en tid etter høyre, og fred fra min fredløse sjel. Jesus, Jesus, a friend, be cheered.